Ja, president. Nå frykter jeg at altså i denne bredbåndsdebatten skal skli over i bompenger. Jeg håper inderlig ikke det på en fredag ettermiddag. Elektronisk kommunikasjon er blitt en stadig viktigere del av hverdagen for oss i et moderne samfunn. Formidling av dokumenter og ideer og tanker, utveksling av informasjon om elektroniske medium har tiltatt voldsomt i de senere årene. Bredbånd har derfor blitt en forutsetning for et variert næringsliv og bosetting i hele landet. Komiteen mener at tilgangen til elektronisk kommunikasjon på mange måter er like viktig og kan sammenlignes med annen kommunikasjonsmidler her i landet vårt. Derfor er det naturlig at myndighetene fortsetter å utøve sin sentrale rolle i dette bildet. Utbygging av moderne bredbåndsnett er selve grunnlaget for en sunn og god utvikling av distriktene. Tilbudet på mobildekning og bredbåndstilgang er i mange tilfeller avgjørende for hvor unge mennesker velger å bosette seg. Likevel har staten tatt litt lett på dette, synes vi. Firmaet Ericsson har sammen med Chalmers University of Technology gjennomført en undersøkelse som konkluderer med at økt bredbåndshastighet i vesentlig grad bidrar til økonomisk vekst. Undersøkelsen ble gjennomført i 33 OECD-land, deriblant Norge, og konkluderer med at en dobling av bredbåndshastigheten fører til en økning av bruttonasjonalproduktet på 0,3%. Og det for OECD utgjør det 726 milliarder kroner, og det er en betydelig sum. Direkte og indirekte effekter vil gi en kort til medium lang stimuli av økonomien. Det konkluderte at bredbånd har evnen til å stimulere til økonomisk vekst gjennom å skape effektivitet for samfunnet, næringslivet og forbrukerne. Norge var tidlig ute med å ta i bruk elektronisk kommunikasjon, og vi har en god dekning på bredbånd i de lavere hastigheter. Dekningsgraden for bredbånd som er definert i stortingsmelding nr. 49 fra 2002-2003, som da vi har en dekning på 100% av i dag, det betraktes ikke lenger som fullgod bredbåndsdekning. Både i EU og i våre naboland Finland og Sverige foreligger klare planer for en storstilt utbygging av høyhastighetsbånd til innbyggerne. EU-kommisjonen har lansert en målsetting om at alle EU-borgerne skal ha anledning til å koble seg opp til bredbånd på 30-100 megabit per sekund innen 2020, og at minst halvparten av EUs borgere skal ha oppkobling med 100 megabit innen 2020. Flere EU-land har høyere ambisjoner enn dette. Finland har for eksempel lovfestet retten til at alle innbyggerne i landet skal ha 100 megabits tilkobling innen 2015. Den lovfestede rettigheten omfatter hele Finland, bortsett fra 200 kunder som da ligger særdeles avsides til. Norge har i den sammenheng ikke satt som mål for hastigheten og kapasiteten over en gitt tidsperiode, og komiteen mener at det haster med å ta et offensivt skritt på dette området, slik at Norge ikke blir liggende etter. Flertallet i komiteen mener at Norge også bør ha konkrete målsettinger når det gjelder bredbåndsutbyggingen. Utbygging av bredbånd gjennom fibertilgang er svært kostbart i Norge med den geografien og bosettingen vi har. De kommersielle aktørene finner det derfor ikke økonomisk forsvarlig å bygge ut slikt bredbånd til alle innbyggerne. Regjeringen har bevilget midler til bredbåndsutbygging, og Forbruker-, administrasjons- og kirkedepartementet gir uttrykk for at de vil fortsette å gjøre dette, og øke mobildekningen og arbeide for å tilrettelegge for bredbånd med tilstrekkelig kapasitet. Men fram til nå har Norge på tross av dette sakket akterut i byggingen av raskt bredbånd sammenlignet med andre land. Minst like viktig som statlig deltakelse er tilrettelegging gjennom forenkle graveforskrifter. Komiteen bemerker at det i den senere tid har utviklet teknikker for legging av fiberkabel som vil være langt billigere enn tradisjonell graving, men at dette enda ikke er en godkjent metode. Utkast til ny forskrift som er til behandling i departementet vil i noen grad øke kostnadene opp til flere 100%. Komiteen er derfor fornøyd med at arbeidet er igangsatt med å komme fram til en mer enhetlig behandling av gravesøknader, planarbeid og samordning av infrastruktur i og langs vei. Flertallet ber departementet om å gi dette forskriftsarbeidet prioritet. Representantforslaget inneholder et delforslag 3, hvor regjeringen blir bedt om å utrede hvorvidt det på sikt vil være formålstjenlig å åpne de lukkede aksessene innenfor bredbånd for konkurranse. Det er klare fordeler, men det er også ulemper med dette, og komiteen er blitt kjent med at Post- og teletilsynet nå gjennomfører en ny vurdering av markedet for bredbånd, hvor tilgangsregulering blir vurdert, og forslagsstillerne vurderer derfor dette slik at de trekker forslag nummer 3.
Til slutt vil jeg bare understreke viktigheten av at høyhastighetsbredbånd som ledd i en tilrettelegging for omstilling av vekst i kunnskapsintensive arbeidsplasser er svært viktig.